Shut up and sit down. Hei sann, jeg NRK, og velkommen til Redaksjon Kaktus. Først vil jeg takke Dagfinn Klausen og Annie for Vipps-bidrag. Det hjelper himla godt på motivasjonen for å lage disse her episodene. Så tusen takk til deg. Men nå, den etterlengte episoden om Vigelands forseglede manuskript. Som vi husker fra forrige episode, så hadde vi funnet sporer av et forseglet manuskript som Vigeland skulle ha etterlatt seg, som skulle åpnes 50 år etter hans død. Vi ble invitert til Vigelandmuseet for å ta en kikk i erindringer. Erindringer er et upublisert manuskript som de mener er dette manuskriptet jeg er på jakt etter. Men først skal vi se hvordan Vigelandsparken blir oppfattet av utenlandske øyne. Her med tillatelse fra Michelle Gibson i hennes serie om offentlige statuer. Love your work, Michelle. And lastly, the public statues that are found in Frogner Park, also known as the Vigeland Sculpture Park in Oslo, Norway, dedicated to the works of Norwegian sculptor Gustav Vigeland, and the centerpiece of the park is his 46-foot or 14-meter-high sculpture called the Monolith. The monolith is described as a symbolic sculpture consisting of 121 intertwined human figures, and said to represent the human desire to reach out to the divine. There are 36 sculptural groups situated immediately around the monolith, including these. And these as well are found in the park. The Vigeland Sculpture Park is the largest sculpture park in the world by one artist, with over 200 sculptures by Vigeland. The human figures of all the statues are naked, and the park's overall theme is said to be the human experience. These are just a few examples of the sculptures found in a public setting. There are many more here, and they are extremely disturbing. All I had to do to find this place, which I had heard about in the past, was search for a creepy statue in Oslo, Norway. I wonder what they are telling us with all of this creepy public art. Is all of this public art some sort of soft disclosure to circumvent the requirement of needing to tell us what they have done to humanity and are doing without telling us they are telling us? Putting this artwork in places where people can interact with it and accept it as art without knowing it is communicating to us something that has been very well hidden about the world we are living in? Redaksjon Kaktus tok en tur i skrekkparken til Vigeland. Vi vandret rundt blant turister og lokale, de fleste uvitende om hva parken egentlig inneholder. Når man først er oppmerksom på hva man skal se etter, så er det enklere å finne disse reptilene og symbolene Vigeland har hugget ut. Broen med alle bronsefigurene var det første som var ferdig i parken. Det var i 1940, og Vigeland var selv til stede under åpningen, inkognito. Det var få som visste hvordan Vigeland så ut, så han fikk gå i noenlunde fred blant de fremmøtte. Kritikken hagla, og Vigeland var skremt av dette. Forstod de ikke kunsten hans? Var det da han bestemte seg for at han samtidig ikke var moden nok for hans tanker og årsaker for parkanlegget? Plasseringen av parken ble ikke avgjort før i 1924, 10 år etter jubileumsforestillingen hadde ligget her. Det var assessor Bonnevie som var pådriver til å legge parken på Tørtberg, som det ble kalt da. Bonnevie spilte på egoet til Vigeland, og sa at han ikke måtte være beskjeden i plasseringen av anlegget. Det ville jo trenges en ny bro, sa Bonnevie, og den kunne Vigeland fritt utsmukke. Det finnes jo flere broer i verden med praktfulle skulpturer, og selv hadde han sikkert noen ideer. Selvsagt har jeg ideer, utbrøt Vigeland. Ideene yngler hele tiden. Ideen får man i pausen av 2/16 av et sekund. Det sto ikke på ideer, men på folk, mente Vigeland. Monolitten ble reist i 1928 og ferdig hugget i 1943.
da var alt Vigeland død. Et av mysteriene Vigeland etterlot seg lydeffektene rundt monolitten. Jeg hørte med min kilde Per Ørn for å vite hva disse effektene går ut på. Dette med at det var mystiske fenomener forbundet med Vigeland, det ble jeg oppmerksom på ganske tidlig på 70-tallet, eller faktisk på slutten av 60-tallet. Det var noe hippiene snakket en del om. Det dreide seg om tilknytninger, astrologiske innretninger og jordmagnetisme og den slags, men det var også noen spesielle akustiske fenomen som vi musikkinteresserte fattet sterk interesse for. Og dette var stort sett rundt monolitten, eller var det andre plasser i parken nå? De akustiske fenomenene, de er rundt monolitten. I hvert fall det jeg har lært om og ble gjort oppmerksom på, som vi da testet ut ved flere anledninger. Både med musikkinstrumenter og med stemmene. Jeg kan forklare litt hvordan disse her akustiske fenomenene opptrer. Det arter seg som om selve arenaen rundt monolitten har en kuppel som en dome. Det høres ut som du er innendørs i en stor dome med et fysisk tak når du gir lyder på spesielle punkter. Vigeland har markert disse punktene med noen svarte steinsirkler i mosaikken. En sirkel rett ned forbi trappa. En rad langs ytterbuen av arenaen med 13 sirkler. Og noen svarte stråler inn mot denne sentrumssirkelen. Og i hver av disse punktene så er det en markant, kraftig akustisk effekt. Utenom Per så har jeg ikke klart å finne så mange andre beskrivelser av de lydeffektene i norsk litteratur. Men jeg kom over en, Gunnar Gjengseth, i boka «Forsteinet liv», som er den biografiske fortellingen om Gustav Vigeland. I hvert fall kan vi rusle en tur opp til monolitten mens vi allikevel er i parken. På platået er det laget et symmetrisk mønster av stein i forskjellige sjatteringer av grått. Men på 2 av monolittens sider finner vi 2 svarte, runde steiner symmetrisk plassert. Dersom du stiller deg med en av steinene med ansiktet mot monolitten og stamper hardt på den svarte steinen med skohellen, så får du et ekko som går i sirkel rundt platået. Så kan du gå på andre siden, vende ansiktet mot monolitten og Oslofjorden langt der nede, stanse ved den andre svarte steinen og sette ditt eget utropstegn bak Gustav Vigelands forsteinede kunst. Det varierer med hvilken sirkel du er i. Noen av dem kan en lyd høres ut som man rikosjerer, som et prosjektil eller som en ball. Det veldig spesielle er at med en gang du beveger deg bare 10 cm utenfor selve steinsirkelen, så opphører disse fenomenene. Ja. Og dette mener du altså at Vigeland med hensikt har gjort, liksom? Det antok vi. Senere, på den første nettsiden i NRK, så ble jeg gjort oppmerksom på at Vigeland hadde slike hensikter, noen spesielle mystiske hensikter som han mente samtiden ikke var moden for. Nei, for da kan sitte og jamme hele tiden. Ok. Sett band. Ja. Jeg
tror Det er jo kan... ganske klart at her er det jo ikke noe som sprer noe. Her er det mottagerplass. Ja. For det er han spiller gitar, og jeg hører ikke det bort på den plassen. Du hører det ingen andre plass. Og du hører det faen ikke i resonansen i... Så hvis du står der da, og jeg hadde stått på den siden, så hadde det sikkert hatt tilsvarende effekt som på den lang siden når du står på den siden, ikke sant? Hvordan det når jeg sitter her og med den effekten? Vi hører det ekko. Blir den borte med en? Ja, du hører ikke den. Du hører bare den der kompressorfølelse. Hvorfor skal det være sånn når du har monolitten rett foran deg og den der hele greia der? Ja, altså det burde jo vært romklang, men den er uten. Ja, den er feil. Jo, den er rå, men det kan også hende at den oppleves som ufattelig tørr fordi at det er så vått denne veien. Det kan hende, men det er samtidig, hvis du står denne veien her, så er det veldig sånn, det er nesten som du er inne et sted, ikke sant, når du bare snakker denne veien, for det er akkurat som inne i et veldig dempet rom. En herlig gjeng. Ja, vi har jo bare lagt for oss at vi skal løse og kartlegge lydeffektene. Ja. Det kan bli mer tidkribende enn hva vi trodde da. Ja, nei, det er moro å teste ut. Det er jo dette og Whispering Gallery på St. Pauls katedral, som er bygd liksom likt. Ok. Sånn sirkel. Så det er jo, lyden Ja, for det- føres jo langs gjerdet, altså langs... Ja, men da så imponerer han oss med bare gjerde og ikke noe mer vegg eller noen ting, at det er så markant effekt. den der porten der også? Ja, den vet jeg ikke om bryter inn, for den går ikke i sirkelen. Nei, den. for det er akkurat her hvor det liksom blir tørt da, når Ja. du bryter. Men i teorien så skal en kunne hviske ved den starten på gjerdet, og så skal den andre høre det der. Ah, ok. Ja, det er kult. Det må vi prøve. Det må du prøve. Ja. For det er det de gjorde. Det er sånn St. Pauls katedral fungerer på toppen. Det er Sånn derfor er det det- Whispering Gallery på toppen. Sånn er det på operaen også, faktisk. Ja. Men jeg trodde de katedralene og greiene der hadde mye mer vegger da. Her er det jo ingen vegger. Nei, men hvis du i teorien så skal Så du hold- hviske der og høre det. Ja, Ja, men det bærer langs steinen, liksom. Men det er jo helt klart at det er jo steinen som gjør refleksjonene, men det er bare at vi har Ta med en fått det visking. til. Gå bort på den enden, og så skal jeg høre deg viske. Ja. This is fucking dirty to me. Nå skal jeg snakke mye dritt om det, altså. I will remember it. Så herlig. Er det NRK altså? NRK. NRK, ja. Redaksjon Kaktus. Yes? Kan du høre at det hvisker, eller? Ja, men jeg har ingenting. Ok, vent, vi visk videre da. Hører du noe av det jeg sier nå? Hører du noe av det jeg sier nå? Hører du noe av det jeg sier nå? Gjerde. Ja, altså... Gulvet, liksom. Der. Ole Roen, du gir meg våte drømmer. Hører du hva jeg sier nå? Hører du hva jeg sier nå? Ole. Hører du hva jeg sier nå? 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 Nei, det funker ikke helt, ass. Kult. Vi skal gjøre forskningsprosjekt på dette. Tusen hjertelig takk for det. Du må øve når dere gjør sånn oppdrag. Ja. Har du noe rødvin, eller? Kan treffes neste helg. Hvis du har nok rødvin, så kan du bli sånn cateringansvarlig, vet du. Nei, kos dere. Men vet du hva? Jeg tror faktisk at vi kan summere opp litt grann i dag, og så... Jeg finner ut mye, da. Og så kan vi i hvert fall summere med at ja, vi har en frekvens. Vi fikk i alle fall bekreftet at det fantes en lydeffekt rundt monolitten. Nøyaktig hva det går ut på, vet vi ikke. Vi hadde hverken tid eller budsjett til å fortsette eksperimentene. Whispering Gallery kalte Øyvind den nye cateringansvarlige effektene for. Her er forklaringer fra Wikipedia. The gallery may also be in the form of an ellipse or ellipsoid, with an accessible point at each focus. In this case, when a visitor stands at one focus and whispers, the line of sound emanating from this focus reflects directly to the focus at the other end of the gallery, where the whispers may be heard. En annen ting er at Vigeland studerte katedraler i London, sannsynligvis jo St. Paul-katedralen. Kan det være en sammenheng?
Det får vært en annen gang. Først er det jakten på det forseglede manuskript. Over til Per. Så blir dette diskutert, og jeg får høre om det som at Vigeland hadde skrevet ned sine hensikter og beskrivelse av en del av metodene som han mente samtiden ikke var moden for, men at det skulle utgis på en bestemt dato i 93, hvis nok. Så, når jeg fikk høre om dette, så ble jeg nysgjerrig og tok kontakt med Vigeland-museet og fikk bekreftet at disse skriveriene, dette dokumentet befant seg nedlåst i hvelvet der, og at det skulle utgis på en bestemt dato. Så gikk det en tid, antageligvis et par år etter at det skulle vært utgitt, før jeg ble oppmerksom på at jeg ikke hadde hørt noe mer om dette, og tok kontakt med Vigeland-museet igjen. Men da kjente de ikke til dette lenger. Vi ble godt tatt imot av Guri Skuggen, konservator på Vigeland-museet. Vi med redaksjon Kaktus. Og vi har jo også gått igjennom, vi hadde jo en rehabilitering her i 2010. Altså det har vært et vel nede. Et vel nede i kjelleren hvor det har vært mye litt sånn personlige eiendeler, Vigeland og blant annet sånn ting som man hadde tenkt har vært litt sånn spesielt verdifull, den St. Olavs medaljen som man fikk, disse Nobel fredsprismedaljer som vi har, altså en del sånne type ting som har vært oppbevart i veldet da. Og da jeg begynte å jobbe, jeg har jobbet her i 20 år, så var det sånn at da måtte man liksom virkelig dra på den store, tunge veldedøren og liksom inn i velvet. Men det var en stor rehabilitering her i 2010, og da ble alt som var i velvet, for det kunne jo ha vært liksom, det lå et eller annet gjemt bort et eller annet sted, men alt har blitt gjennomgått. For at alt tas ut og pakkes ned i esker og registreres liksom hva man fant. Altså det finnes ikke noe i dette bygget som ikke vi har liksom, jeg skal ikke si at alt er registrert, for det er det ikke, men som ikke vi liksom har på en eller annen måte vært igjennom da. Da måtte det ha vært sydd ned i en sofa, eller altså, det er ikke så jeg kan ikke skjønne at det kan være annet enn erindringer. Det er jo en skuffelse for dere, men Nei, altså, jeg var på jakt etter, for jeg synes det er så veldig merkelig. Og altså, det siste jeg fant, det var fra 1969, det var angående 100-årsjubileum. Og da begynner det å bli ganske lenge etterpå han skulle forseglet dette. Og der står det jo veldig klart at nå gleder vi oss til at det nå, så nå begynner det nærmere seg 10 for at det skal åpne seg greier. Jo, men du skjønner, sånne ting kan jo oppstå. Altså, jeg tenker at kilden til det er Løvdrup, som skriver da i forholdet til denne biografien sin i 1944, at Vigeland vil selv gi ut en selvbiografi som skal publiseres om 50 år, ikke sant? Vi kan gå på og se på hva det er. Her står det da at hva Vigeland selv mente om sin kunst og alle de strider han var oppe i, får vi ikke vite før om 40 år. Da skal hans eget forseglede manuskript for første gang offentliggjøres. Ja, jeg har lest dette her, men det at hva Vigeland selv mente om sin kunst og alle de strider han var oppe i, altså hvor har de som har skrevet, altså dere vet jo selv at sånne ting kan jo oppstå i. Jo, men altså, de har jo helt sikkert fra et eller annet. Det er jo ikke sånn at ja, men jeg tenker at det kommer fra Løvdrup antageligvis, og så går det jo, man går og venter på dette manuskriptet. Jo, men igjen, det har jo ingenting med barndommen hans å gjøre heller, så han har jo tydelig, hvis det kommer fra Løvdrup, så er det jo tydelig at det har et eller annet med kunsten hans å gjøre, og ikke med oppveksten hans å gjøre. Ja, men der kan det jo ha oppstått noen misforstått eller sånn. Jo, det kan, men det er veldig rart at folk har trodd at det er noe helt annet i fryktelig mange år, og i tillegg så er det ingen som har sagt nei, det var en misforståelse, det var sånn, det var det, for det er bare helt borte all informasjon om det, plutselig. Det er derfor vi synes det er rart, da. Ja, nei, men En som i alle fall hadde vært skuffet er Harald Aars. Som byarkitekt og venn av Vigeland siden ungdommen, var det han Vigeland hadde sett ut til å redigere biografen om han. Fra biografen Forsteinet liv av Gunnar Jengseth. Litt senere på året kom han fram med sine egne bokplaner. Han hadde ingenting imot at det ble laget en praktbok av han selv. Men bokhandler Jakob Dybwad måtte forelegge den. Han som hadde utgitt Leonardo i Vigelands øyne, var det ingen annen som kunne gjøre det.
Saken måtte tenkes nøye gjennom, men det hadde Vigeland allerede gjort. Han ville ha års til å redigere boken, med artikler fra Dedekamp, Schnitzler med flere. Selv nevnte han Knut Hamsun, de var gode venner. De ville antageligvis bli flere bind. Års sto fritt med hensyn til valg av medarbeidere. De behøvde jo ikke være fagfolk alle sammen, sa Vigeland. Han ville så gjerne at det skulle komme ut en liten folkeutgave som skulle spres for de 1000 hjem, og det skulle være materiale nok. Harald Aas hadde i alle fall en viss idé om hva det ville handle om. Her igjen fra Forsteinet liv av Gunnar Jenseth. Vigeland skriver stadig videre på livsverket sitt. På sangen om livet, som Harald Aas hadde kalt det. Aas hadde rett i så mangt, men tok grundig feil når det kom til stykket. Han hadde sett alt råmaterialet til erindringer allerede i 1921. Da ga Vigeland ham en bunke på 400 sider, tettskrevne egne notater. Og ifølge Gerd Hennum skrev ikke Vigeland mer i erindringer etter dette. Han skrev om lokale sagn og andre ting etter dette, mener hun. Sangen om livet dreier seg om fontenen og parkanlegget, som her er nevnt i Aftenposten fra 1942. Men ingenting om dette er nevnt i erindringer. Var det derfor byarkitekt Aas var skuffet? Vi skal komme tilbake til det litt senere, men vi hadde jo flere spørsmål til Guri. Et av mysteriene er jo, for vi var jo monolitten, og så har vi jo sjekket de lydeffektene. Og vi mener jo at dette har han planlagt. For at det er så spesifikt på de sirklene, og vi kjenner jo den ekkolyden, og vi prøvde jo, vi skal gjøre flere opptak da. Men nå var det så mye luft- eller lydforstyrrelser med masse andre turister, sånn, så liksom alt det kom inn nå. Alt som ble sagt på fontenen, nei, på selve monolitten, det hørte vi nede i sirklene. Ja. Det er noen fascinerende lydgreier der, men kunne vi for eksempel håpe at vi fant noe om det i den skriverien som vi har en mistanke om at kanskje er et eller annet sted, selv om ingen er klar over det. Det hadde vært veldig interessant i hvert fall, hvis det er. Jeg har aldri lest noe sted at Vigeland hadde noe, at det er noe som er planlagt fra Vigelands side, og at han hadde noen tanker rundt det, så... Noen selger sjela si til djevelen. Gustav Vigeland solgte sjela si til Oslo kommune. Kontrakten satte han selv opp. I utgangspunktet kom tilbudet til staten, men ble korrektert av byarkitekt Aas til Oslo kommune og vedtatt i 1919. Sånn sikret Vigeland seg arbeidsfred og en garanti for fremtiden. Senere kalte han avtalen for en slavekontrakt. Jeg vet at mange misunner meg, men jeg er slave av Oslo kommune, sa Vigeland. Vigelands produksjon var enorm, så man kan vel si at Oslo kommune fikk godt betalt for sin invest. Vel, videre så lærte Guri oss litt om produksjonsmetodene Vigeland brukte. Punktene som de satt og målte til, tenker jeg. Ja, altså, her har vi liksom laget et prosess på å vise litt om prosessene, da, men det er jo forenklet selvfølgelig, men det begynte jo ofte med en tegning eller en tredimensjonal skisse, og så ble det laget, når man skulle lage skulpturer i full størrelse, så ble det jo laget av et jernskjelett. Ja. Og så ble det kuttet ståltråd og sånne trekryss på det for å holde leiren på plass. Og så la han jo på leire og brukte forskjellige verktøy og hendene og former. Det hadde vel gått for moderne kunst i dag. Ja. Og så det da ut, ikke sant? Hannibal Lecter som liten. Og så var det jo viktig da at mens leiren fremdeles var fuktig, før den hadde tørket, og så få støtt skulpturen i gips. Og det var rett og slett fordi at når en stor skulptur i leire tørker, så sprekker den jo ofte opp, ikke sant? Så det blir veldig skjørt. Så det å få overført formen til gips var litt viktig. Altså, det er det her er for at det skal bli flere deler. Sånn at gipsen skal bli flere deler. Ja. Så da dekket man leiren med gips, og så kunne man da, når gipsen hadde tørket, få løsne den litt sånn bit for bit. Kult med avtrykk inni det. Og så hadde man da, ikke sant, den formen som man brukte til å støpe den i gips, så det var en gipsform som man bare påførte et slippmiddel på innsiden. Og så helte man gips inni den. Og altså, disse gipsskulpturene er jo ikke massive, så de har et sånn ca. 2 centimeter tykt lag gips på innsiden. Han brukte jo
han brukte jo nesten alltid menneskelige modeller når han modellerte. Så til og med monolitten så har han jo brukt modeller, men da ikke sant, i enkelte positurer. Han kunne heise sånn taljer, for at de skulle henge akkurat i en sånn riktig posisjon, ikke sant, for at han skulle se. Men sent i livet, så, altså, da han var ung, så var han liksom litt avhengig av å ha en modell foran seg hele tiden. Ja. Mens etter hvert som han ble eldre, så ble han litt friere. Og si at han hadde lært seg den menneskelige anatomien ganske godt. Da. Så da var det mer sånn at han kunne ha en modell som kom og sto litt i landet, og så skulle han sende modellen hjem, og så kunne han jobbe videre. Og så mer som sånn korrigering. Da. Men antageligvis så har han sikkert brukt noen modeller her også. Den var jo å kikke på i Mandal for litt sånn siden. Ja. Skallagrimson, ikke det? Og der hadde han fikk jo hjelp av en professor. Du har lest Wikborg, så du vet sikkert dette her, men den runeskriften som på baksiden her, visst nok korrekt. Så han har fått hjelp av en professor ved universitetet til å få riktig runeskrift, da. Etter at Guri hadde lært oss å ganne som Skallagrimson selv, viste oss sånn videre rundt, mens vi flittig diskuterte betydningen og inspirasjonen av parken. Var det Boboli-parken i Firenze som hadde inspirert Vigeland til parkanlegget? Eller var det hans interesse for egyptisk og asiatisk kultur? Ville vi finne svaret på noe av dette i erindringer? Guri tok oss med inn på kontorene for å lese litt i erindringer. Jeg har jo vært og lest i erindringer da, som museet mener at det handler om. Men det går jo som kjent bare frem til 1901. Og det er jo ikke det som er interessant. Det er jo det som skjer etter 1901 som er interessant egentlig, derfor for oss. Og det er jo helt klart at det kan jo ikke være det banale som skjedde frem til da Vigeland siktet til at samtiden ikke var moden for å høre om. På kontoret fikk vi utlevert hver vår transkriberte utgave av erindringer. Guri visste ikke av hvem som har transkribert, og heller ikke når noen av utgavene er skrevne. Teknisk sett kunne det vært allerede tidlig på 1920-tallet, da transkribasjoner med skrivemaskin var begynt å bli vanlig selv i Norge. Som sagt forteller erindringer mest om hans barndom og ungdomstid. Den slutter brått med århundreskiftet. Vigeland skal antageligvis ha begynt skrivinga i 1918, og er mest sannsynlig skreven når den ble overlevert til Harald Aars tidlig på 1920-tallet. Gerd Hennum bekrefter dette i sin bok Gustav Vigeland i sort og hvitt. Her skriver hun at etter overleveringene til Aars av manuskriptet skrev han ikke lenger i erindringer. Han skriver på sangen om hjembygden, som baserer seg på sagn og myter fra Sørlandet og kanskje Norge generelt. Gerd Hennum hentyder i alle fall om at Vigeland skriver på noe stort, så da er kanskje ikke påstandene helt på viddene om at det fantes et forseglet manuskript. Dette beskriver Løderup i forordet til sin biograf om Vigeland. Løderup hadde i hovedsak basert biografen på Dedekamps opptegnelser. Dedekamp døde i 1927, og senere kjøpte Vigelandsmuseet inn notatene om Vigeland. Gustav rettet opp og førte inn ekstra opptegnelser, så Løderup regnet dem som godkjent av Vigeland selv. Løderup hadde også møtt Vigeland med flere anledninger siden 1919, og de var godt bekjente. Så hvorfor skulle denne stasmannen fare med løgn? Det var et personlig brev til Løderup Vigeland fortalte om manuskriptet som måtte forsegles. For å rette på uriktige ting som er skrevet om meg, fant jeg for flere år siden på å skrive en slags selvbiograf som ikke skal utkomme for efter min død. Denne biograf vil jeg ikke stykke opp på forhånd. Noen kunsthistoriker har vi ikke her hjemme, og jeg kan ikke se at de skriver like så godt. Skriver de, så skal jeg hjelpe deg å finne det nødvendige billedstoff, skrev Vigeland til Løderup. Adolf Gustav Thorsen tok navnet Vigeland, og det gjorde broren også. Gustav ville bli kunstner, det ville Emanuel også. Gustav fikk et stort atelier som skulle bli museumet sitt til hans død, og urne oppbevart. Likeså er Emanuels urne i mausoleet hans. Gustav hadde lydeffekter rundt monolitten. Menneskesøyler og lydeffekter kan man også finne i mausoleet.
Emanuel Vigeland etterlot seg et forseglet mausoleum, som skulle åpne 70 år etter hans død. Mausoleet ble åpnet 10 år etter, likeså Gustav Vigelands forseglede manuskript. Dette blir jo selvfølgelig bare en indisier, men mangelen på dementi fra Vigelandmuseet da Lødrup skrev disse artiklene om manuskriptet til Vigeland er total. På den tid så var det skikk og bruk med presseetikk og klare feil som misforståelser av erindringer, og det forsegla manuskriptet ville vært rettesatt av Vigelandsmuseet eller Oslo kommune. På offentliggjøringsdatoen for manuskriptet ga de klar beskjed, selv om at manuskriptet ikke nevnes med et ord. Taushet om Vigeland. Et testamente finnes i alle fall, som her nevnt i Vigelandsmuseet egen bok, Trollmenn, Petter Dass og Gustav Vigeland. Er dette testamentet som nevnt her ordforsvunnet? Tror du vi noen gang kommer til å finne manuskriptet? Det er jeg langt fra overbevist om. Men tror du vi klarer å finne noen som muligens har lest manuskriptet? Det er atskillig mer mulig. Ja. Og det å få verifisert at det eksisterte, det tror jeg er mulig. Ja, det er klart at det blir en 3. episode av Vigelands forseglede manuskript. Vi trenger midler, vi trenger tips, vi trenger vips. Takk til Jan Christian Simonsen for den siste vipseren vi har fått. Vi setter stor pris på det. Men vi trenger mer for å komme oss til Oslo, og vel, Macbooken min har gått til helvete, så vi trenger midler, rett og slett. Vi ses snart.